Så vi skal begynne å løse litt ligninger. Og mange har sikkert løst en del ligninger allerede på ungdomsskolen. Men i det kurset her så tar vi det fra bunnen av, og så lærer vi oss det på nytt. I tilfelle det er noe vi har glemt fra ungdomsskolen. Fordi det er jo sånne ting som er lett å glemme hvis man ikke har løst en del ligninger på i god stund. Så vi skal ta det fra første start og jobbe oss oppover. Så la oss ta et enkelt eksempel. Så skal vi prate litt om hva en ligning egentlig er. Og hvorfor vi kan gjøre ditt, og hvorfor vi ikke kan gjøre datt, og sånne ting. Så her har vi ligning som består av to uttrykk. X pluss 1 er det ene uttrykket, og det andre uttrykket er 3. Og de sammenlignes ved hjelp av et likhetstegn. Og det likhetstegnet, det forteller oss egentlig at det som står på den siden her, det er nøyaktig det samme som står på den siden her. Så det vil si at egentlig så står det 3 er lik 3. Vi har bare ikke fylt inn en verdi her som gjør det umiddelbart åpenbart. Så poenget med å løse en ligning, det er å finne ut hvilken verdi som passer for x, slik at uttrykket her blir sant. Vi kan ikke bare fylle inn et hvilket som helst tall, for eksempel tallet 4, vil jo da gi 4 pluss 1 er lik 3, som gir 5 er lik 3, og det er jo bare ikke sant. Så det er ikke alle verdier som passer her. Så hvordan skal vi løse det? Vel, det står akkurat det samme på begge sider, og det vil si at så lenge vi utfører den samme operasjonen på begge sider, så vil den likheten fremdeles være sann. Og med det så mener vi at for eksempel hvis du har lyst til å bare trekke fra 1, sånn at vi blir kvitt det ettallet her, så står vi plutselig igjen med x er lik 3. Men hvis du ser på den opprinnelige ligningen, så blir det jo ikke det sant, for da får du jo 3 pluss 1 som er 4, så da står det plutselig 4 er lik 3, og det er jo heller ikke sant. Så det vi må gjøre, det er å sørge for at hver gang vi har lyst til å utføre en operasjon, for eksempel å trekke fra 1, så må vi gjøre det på begge sider. For eksempel hvis vi trekker fra 1 her, og trekker fra 1 her, så får vi 2 er lik 2, og det er jo fremdeles sant. Så det er helt fint å gjøre. Så la oss da ta og bli kvitt pluss 1 ved å trekke fra 1 på begge sider. Så da får vi x pluss 1 minus 1. Og så får vi 3 minus 1 på den andre siden. Så x pluss 1 minus 1, 1 minus 1, det er jo bare 0. Så vi får x pluss 0, som bare er x. Og på den andre siden så får vi 3 minus 1, som er 2. Og så kommer det å sette prøve på svaret. Og da tar vi å skrive opp den opprinnelige ligningen igjen. Så på venstre side, så har vi x pluss 1, og vi fyller inn x er lik 2, så vi bytter ut x'en med 2, så vi får 2 pluss 1 er lik 3. Og på høyre side, så står det jo bare 3, og det er jo nøyaktig det vi er ute etter her, for det betyr at vi har det samme på venstre side og høyre side. Så det var et eksempel på en av de enkleste ligningene vi kan gjøre. Vi kan jo ta en til, bare sånn at vi er sikre på at vi fikk med oss alt. Så la oss ta x minus 4 skal bli lik 18. Så det vi er ute etter å gjøre, det er å få x alene på den ene siden av likhetstegnet. Så for å gjøre det, så vil det bli kvitt minus 4. Så det vi kan gjøre da, det er å legge på 4 på begge sider. Så vi får x minus 4, og så legger vi på 4. Og da er det veldig viktig at vi også gjør det på høyre side. Så vi får 18 pluss 4. Så da står vi igjen med bare x minus 0, som bare er x. Og 18 pluss 4, det er 22. Så her har vi funnet svaret. Så prøver vi å sette prøve på det svaret. Det kan gjøres ganske fort også. Hvis vi tar den opprinnelige ligningen, x minus 4 er lik 18, og så setter vi inn x er lik 22, så vi bytter ut x'en med 22. Vi får 22 minus 4 er lik, og det skulle være 18, ikke 8. 22 minus 4, det er jo lik 18. Så vi får 18 er lik 18, høyre side er lik venstre side, og da vet vi at dette er OK. Så bare som en liten oppsummering, når vi løser en ligning, så er vi rett og slett ut etter å finne ut hvilken verdi som passer for x, for dette utsagnet her
skal være sant, for det her skal være nøyaktig lik det her. Og da er det helt greit å legge til tall og trekke fra tall, så lenge du gjør det på begge sider av likhetstegnet. For hvis du bare trekker fra på ene sida av likhetstegnet, så vil du ende opp med noe som ikke er sant, og da har du ødelagt ligningen, og da er den ikke sann lenger. Men hvis du husker på å gjøre det på begge sider, så vil du få 2 er lik 2, og det er sant. Så ligningen er fremdeles bevart, og det er veldig viktig.